E nós temos que intervir mesmo. Det som også er helt utrolig, det er kontrastene mellom de barna som har kommet til barnebyen, som har fått en familie, en mor, til å ta seg av seg. Hvordan på en måte deres håpet i øynene, den gnisten, og en fantastisk jobb det gjøres. Altså det er en kontrast som er så enorm. I dag har vi også besøkt to skoler. Den ene er en skole for provinsen, den andre er også for provinsen, det er en del av prosjektet til SOS Barnebyer. Den ene skolen var det altså 60 unger i hvert klasserom. Det var helt, det er ikke til å forstå for oss som kommer fra Norge, men det er en nød, og der også ser du den enorme fattigdommen som disse ungene lever i. Men så kom vi til Kambiote-skolen, bare 500 meter unna, hvor det er nesten som vi kunne sagt at det var hjemme. Vi er møtt med et kor som synger for oss. De er rene, velstelte, har fått mat i magen før de kommer. Og du ser at det er en helt annen hverdag for en del av disse ungene, selv om de også kommer fra lokalsamfunnsprogrammet, en del av dem. Jeg var jo her nede for 9 år siden, og besøket på skolen var vel en av de tingene som gjorde aller størst inntrykk på meg. Det at de hadde 2 klasserom uten noe som helst inni. Der var ikke pulter, der var ikke stoler. Ungene kom med stolene på hodet når de kom på skolen på morgenen. Og de hadde, under treet her borte, så satt de og hadde undervisning. Det krydde av unger overalt. Nå står vi her med en fantastisk skole bygningsmessig, med masse glade unger. Og med masse glade og entusiastiske lærere. Og det å se at det har skjedd så mye på de 9 årene, det gjør meg utrolig glad og stolt over det arbeidet som Fagforbundet og SOS Barnebyer utfører her nede. I Norge så er Angola kjent for det å være det landet som har store oljeinntekter. Det er riktig, men fortsatt er fattigdommen stor i Angola, og det er mange udekte behov. Og at jeg synes det er trist at det er såpass mange bistandsorganisasjoner som har trukket seg ut av et land. Med den omfattende fattigdommen som fortsatt er i Angola, så håper jeg at flere hjemme kan bidra til at folk får det bedre. Og et godt eksempel på det er det SOS Barnebyer gjør i samarbeid med Fagforbundet her.